Det er viktige poengene, hvordan smakte det? Nei, det er kjempedeilig. For det første så møter vi et lag som tappte mot i kvalikfinalen i 2020, så det er ikke så deilig å slå det nå, eller å få revansjen der, og så er det tre særdeles viktige poeng med tanken på hvor vi ligger på tabellen, og nå er vi oppe i toppen igjen, så det er deilig. Ja, den gangen var det jo også en 7-8 minutter i tillegg. Da gikk det skjeis. Hva gikk gjennom hovedet når du så at det kom på tavla i dag også? Nei, det gikk ikke så mye gjennom. Det var bare å prøve å holde gutta på tå de siste 8, og jeg følte at man hadde egentlig ganske grei kontroll på de siste sluttminutterne. Jeg hadde ikke noe særlig på til sjanse, bortsett fra en offside-sjansen. Men jeg synes man hadde full kontroll på det i dag egentlig. Ja, og full kontroll gjerne i flere ledd, og ikke minst i forsvaret. Hvordan opplevde du kampen selv fra ditt ståsted? Nei, jeg føler vel det er den beste prestasjonen jeg har gjort i år. Jeg ble slengt inn rett før oppvarming, da jeg fikk vite jeg skulle starte. Det var sykdom på Mansour der, så da, det var greit å være klar på at jeg hadde forberedt meg godt, og smaket enda bedre når vi heller clean sheet og vinner 3-0. Ja, tøff i duellene. Ser ut til å ha relativt god kontroll på deg der fremme for Mjøndalen. Var det et eller annet med tenningsnivå som var annerledes nå enn det har vært tidligere? Ja, jeg føler at dette var min sjanse å vise meg frem i dag, og da er det viktig å ikke gjøre noen feil og ha det riktige tenningsnivået. Og som sagt så er det et lag som jeg misliker, og da er det alltid lett å gires opp for kamp. Og du har jo nevnt litt tidligere at du kunne vurdert å sette Gommet en annen plass og spille hvis du ikke får spilletid. I dag fikk du muligheten, greip sjansen mot et topplag. Hvordan ser du på tida fremover nå? Nei, det blir nå fortsatt å jobbe hardt på trening og vente, eller forhåpentligvis gjort et så bra inntrykk nå at jeg spiller mer fremover. Og, ja, det er egentlig det.